Velkommen til denne spontane videoserien som kan hette noe sånn som Den gamle mannen og fjellet. Hadde ikke det vært noe? Så i dag så skal det handle om noe så grunnleggende som hva er meningen med livet? Sant? En veldig ambisiøs titel. Men jeg skal se om jeg kan klare å få spaden litt under det temaet. Fordi det er jo på en måte noe som har opptatt menneskeheten siden tidenes morgen. Så det er på en måte på mange måter veldig mye å ta av spesielt andres erfaringer og refleksjoner rundt det temaet. Hva er meningen med livet? Så det første som slår meg med hensyn til det, det er vår, hva skal du si, vår åndelige fattigdom i vår kultur. Hvor vi nærmest har brukt uttrykket før at vi har gått åndelig konkurs. Og jeg tenker bare på min egen barndom og oppvekst, hvor lite en ble tilbudt med hensyn til ja, hva er meningen med livet. Nå vokste ikke jeg opp i en sånn en spesielt kristen familie eller noe sånt, og farmen han trodde liksom på vitenskapen og hadde Times News Magazine, det lå alltid på nattbordet, det var hans bibel. Ok. Ikke sant, men altså det var liksom bare en sånn en slags allmenn forståelse av at her i livet så må du på en måte klare deg selv, og det handler om det er å lage middag og reise på sommerferie, og i det hele tatt bare sørge for at du ble et anstendig og lykkelig menneske. Det var liksom det som var tilbudet, det var liksom ikke noe dypere utover det. Og nærmest det å snakke om noe mer liksom eksistensielt og noe mer vesentlig, det ble nærmest ansett som litt sånn uanstendig. Det å snakke om noe alvorlig, altså det skulle helst være litt sånn konversasjon, snakke om noe hyggelig og noe morsomt. Politikk kunne til nød gå an. Okay. Greit nok. Men altså generelt sett så er vår kultur er på en måte åndelig ekstremt fattig, ved at man har på en måte fått det vitenskapelige verdensbildet, eller den vitenskapelige virkelighetsoppfatningen, som nettopp presenterer livet som tomt for mening. Ikke sant? Altså det er liksom, skapelsesmyten er nå blitt The Big Bang-teorien, som i øvrig ble lansert av en prest i sin tid. Okay. Så det er det at alt er jo bare kaos, ikke sant? Det begynner med en tilfeldig eksplosjon som ingen visste hvordan oppstod, og så er det da gjennom tilfeldige mutasjoner at liksom livets orden har på en måte utfoldt seg. Det er det som er på en måte liksom opplest og vedtatt vitenskap. Og så i tillegg så har vi da fått denne konstruksjonen av at det er et enormt verdensrom med liksom milliarder av galakser sist de talte, ikke sant? Og som da etterlader mennesket som knapt et støvkorn i universet. Ikke sant? Så dette er jo, så det som vi har fått er jo på mange måter kristendommens vrangbilder, ikke sant? Altså at det liksom fra å ha på en måte være en kristen kultur, hvor det er på en måte et ordnet verdensbilde med en Gud og en skaper og de ti bud og en sånn full pakke, Så har det gått til den motsatte ytterlighet, at nei, det er ingen Gud, ikke sant, det er ingen mening, altså alt er bare kaos, ikke sant, som har gått fra den guddommelige orden til den totale vitenskapelige orden, som da skal da i sitt vesen være uten mening, og alt er bare kaos. Så det er jo en enorm tomhet som serveres gjennom utdanningssystemet, gjennom liksom det offentlige narrativet og så videre. Så derfor så er liksom, liksom en refleksjon av kapitalismen, at liksom, ok, bli en god forbruker, sant? Produser varer i liksom en kontinuerlig vekst. Ikke sant? Så det er liksom litt av scenariet som vi står overfor i dag, som vi da sier det, at det der er en enorm åndelig fattigdom, og at vi er helt på konkursens rand når det gjelder da om å nettopp finne mening med livet, hvor svaret, liksom, hvis du skal henvende deg til liksom, de tempelene for visdom i vår kultur, så er det ikke noe svar. Annet enn, det er opp til deg, enhver er sin egen lykkes smed, og så videre. Så du kan si det at når du da stiller det spørsmålet, hva er meningen med livet, så vil de fleste da si at dette er religion, dette er religionenes domene, de har svar på dette. Og det har de jo,
Ikke sant? Og da kan du se at hvis du da abonnerer eller du melder deg inn i en menighet, så får du da en ferdig pakke hvor det er mening med livet, at du skal være et godt menneske, og du skal ta imot Jesus, og da kommer du til himmelen, og da blir du frelst, og problem solved. Og så slipper du å tenke mer på det, ikke sant vel? Så det er jo veldig greit, og jeg vil jo si det at i valget mellom kristendommen og vitenskapen, så vil jeg jo rent faktisk si at kristendommen har enormt mange andre, altså positive sider som jeg vil si trumfer vitenskapen deluxe. Altså for det første så er med kristendommen så får du et idealistisk perspektiv. Det vil si at verden kommer fra ånd, verden kommer fra bevissthet og en intelligent skapelse. Bare det i seg selv på en måte trumfer den håpløse, materialistiske, reduksjonistiske vitenskapsvirkelighetsoppfatningen. Ok, greit nok. Og så er det da selvfølgelig andre tilbud i det religiøse markedet, der du kan bli muslim hvis du har lyst, ikke sant? Altså, men altså, poenget er det at religionene da kommer da med en sånn ferdig pakke som er basert på tro. Men sånn som filosofen Bergson introduserte i sin tid, han introduserte to former for religion, det han kalte for statisk religion og dynamisk religion. Så statisk religion, det er liksom, som er 100% bare basert på tro. Altså, det er ingen, du skal ikke stille spørsmål, du skal ikke stille kritiske spørsmål, det er bare, her er det, sånn er det, ferdig pakke, ikke sant? Og det gir en veldig stor trygghet. Og ha noe å tro på, enkelt og greit. Og det gir mening med livet, og det gir et fundament, og for mange så det kan fungere veldig bra, ved at det har etiske verdier, som at du skal overholde de 10 bud, ikke sant? Du skal ikke slå ihjel, du skal ikke lyge, du skal ikke stjele, og så videre. Selv om du egentlig ikke trenger noen religion, fordi det er universelle etiske grunnregler, ikke sant? Ingen liker å bli skadet, ikke sant? Ingen liker å bli stjålt, ingen liker å bli løyet til, ingen liker å bli misbrukt, og så videre. Så derfor så trenger du, altså det er noe som alle vet er gale. Så, men, greit nok. Sånn, så er det altså også noe som heter dynamisk religion. Og det vil si at det er folk som har lyst til å finne ut ting på egen hånd. Og det vil si at det åpner opp for å stille kritiske spørsmål, og det åpner opp for å på en måte begynne å tenke selv på, i den leidingen på jakt til meningen med livet. Og så derfor så skal du i utgangspunktet, når det da gjelder dynamisk religion, så skal du i utgangspunktet ikke tro på noe. Okay? Du skal stole på deg selv, du skal prøve å orientere deg, og finne sannheten eller finne meningen på egen hånd. Så det er da dynamisk religion, og det er det som mange vil da kalle for en mer åndelig tilnærming. Noen vil også kalle det for en mer spirituell tilnærming. Sant? Jeg tror at jeg bruker de ordene om hverandre, jeg prøver konsekvent å holde meg til åndelig, og jeg mener at de er ensbetydende, men det er liksom en bisetning. Okay. Så der som et eksempel på dynamisk religion, så vil jeg altså fremheve buddhismen, Buddha. Fordi buddhismen er egentlig ikke en religion. Altså, det er ikke noe å tro på hvis du skal bli buddhist. Og det var også det som var på en måte Buddha sitt utgangspunkt. Og historien om Buddha er en mytologisk historie, og som på en måte symboliserer vår egen reise til kunnskap og erkjennelse. Så Buddha var altså da en prins som ble vokst opp i et slott, og så gjorde faren alt han kunne for å beskytte Buddha mot liksom omverden. Så det var luksus, og det var god mat, og det var trygghet, og så videre. Men han vokste opp innenfor slottsmurene, og fikk ikke lov å gå utenfor slottsmurene. Og det er liksom, det er på en måte noe av vår egen situasjon, at vi på en måte befinner oss innenfor komfortzonen av TV, god mat, altså livet fungerer, så vi på en måte trenger ikke på en måte forstyrre idyll ved å begynne å stille vanskelige spørsmål. Vi har ikke nok lidelse til å begynne å stille vanskelige spørsmål, fordi det er når livet på en måte, når du møter motstand,
altså at du begynner å må stille spørsmål. Hei, livet mitt fungerer ikke lenger, sant? Vel, jeg trenger hjelp. Og det er da det neste stadiet av buddhismen, det er det å søke tilflukt. Men før vi kommer så langt, så kan du se at det som skjedde da med Buddha, det var det at han hadde da en indre nysgjerrighet, at han var utilfreds med dette luksuslivet. Så en natt så hoppet han over murene i slottet og bega seg ut i den virkelige verden. Og der møtte han da folk som var syke, folk som var døende, noen som var døde, noen som var sulte, noen som var fattige og så videre, og noen som hadde smerter. Så det som Buddha så, det var jo det at livet var lidelse. Ok. Så derfor så ble på en måte Buddhas prosjekt, det var å hvordan du kunne på en måte frigjøre mennesket fra lidelse. Ok? Så den lidelsen som vi har, det er på en måte tre begrensninger i livet, og som fører til lidelse. Og den første begrensningen, det er det at du kan ikke alltid få det du vil ha. Stort problem. Det er det som sender folk til legen, det er det som sender folk til en terapeut, det er det som sender folk til syden, det er for det som gjør at du kjøper gullklokker og fine klær. Altså, du kan ikke alltid få det du vil ha. Så det er de dårlige nyhetene. De gode, de enda dårligere nyhetene, det er at det er to skuffelser knyttet til det. Den ene skuffelsen, du kan ikke alltid få det du vil ha. Den andre skuffelsen, det er å få det. Fordi det viser seg at tilfredsstillelsen går alltid over. Sånn at når du har fått det du på en måte begjærer, så får du en tilfredsstillelse en liten stund, men tilfredsstillelsen opphører, og så har du lyst på noe annet. Eller du har lyst til å oppleve det en gang til. Og jo større tilfredsstillelse, jo større blir ofte lidelsen. Okay. Så derfor så er på en måte lidelsen er på en måte en uunngåelig del av livet. Ikke det greit? Og så det som da Buddha var på jakt etter, det er det, går det an å finne varig tilfredshet i stedet for å være inne i dette hamsterhjulet av å søke tilfredsstillelse og da få ny lengsel, tilfredsstillelse, nytt begjær og lengsel, tilfredsstillelse, nytt begjær og lengsel. Og det kaller da Buddha for the wheel of samsara, altså lidelsens hjul, og at det er på en måte liksom det som skjer i livet. Så det er liksom, ok, så det var tre begrensninger, det er den største begrensningen. Den andre begrensningen, det er at vi skal dø. Og det at kroppen, den går ut på dato. Det opplever de fleste som en veldig stor begrensning. Så det bekymrer vi oss mye for, selv om, altså, en dag skal vi dø, sånn er det. Men alle de andre dagene skal vi leve. Så vi får ca. 30 000 dager i et liksom gjennomsnittsliv. Men allikevel så går vi rundt og så bekymrer oss om akkurat den der ene dagen hvor det bikker over. Denne ene dagen hvor vi går over på den andre siden av forhenget. Ok, så er det altså den tredje som Buddha snakker om, eller som er livets begrensning, det er det at vår kunnskap er begrenset. Det er mye vi ikke forstår. Det at vi ikke forstår livet, det at livet på en måte er et mysterium, det er på en måte en skape en utrygghet i utgangspunktet, at vi på en måte ikke, at det er så mange uforutsette ting som kan skje, vi har ikke full kontroll over hvordan denne verden virker, ikke sant? Så derfor så vi er på en måte, vi er nysgjerrige av natur, og det er det som på en måte danner grunnlag for vitenskapet, sånn at vi vil finne ut hvordan denne verden virker, egentlig for å dekke først og fremst et trygghetsbehov ved at det er veldig utrygt å ikke vite hva som skjer. Altså på samme måte, hvis du hører det rasle inn i buskene, så kan det av sted komme stor frykt, for du vet ikke om det er en bjørn, eller om det er bare en liten katt som har forvillet seg inn i en busk, eller hva som det er, ikke sant? Eller om det er bare noen som ligger elsket inn i denne busken, ikke sant? Vel, det kan fremkalle frykt før du vet hva det er for noe. Ok, så det var altså de tre begrensningene som livet presenterer oss for, og så Buddhas prosjekt, det var jo da å finne meningen med livet.
og trenger dypere bak livets overflate, hvor han sier det at dette er, altså livet er meningsløst, det er ikke noen dypere mening, det er ikke, det ser jo bare ut som dette er lidelse. Det er tilfredsstillelse, det er lidelse, tilfredsstillelse, lidelse. Det var på en måte Buddhas problem. Så dette var ikke, det var ikke noe han måtte tro på her. Sant? Det var en iakttagelse av virkeligheten, en iakttagelse av hans egen erfaring av livet. Og det er på en måte den retningen som det går an å følge hvis det er at en ønsker å på en måte prøve å finne meningen med livet. Og det var altså det som var Buddhas reise her, og at denne historien om Buddha er på en måte også vår egen reise. Det er et symbol på vår egen reise av å bryte ut av komfortzonen, av å på en måte undersøke virkelighetens natur av, på bakgrunn av våre egne erfaringer av livet. Så etter det da, så går Buddha gjennom da en lang serie av åndelige, ulike former for åndelig praksis. Han faster og blir et beinrangel, og han prøver alle mulige slags meditasjoner og dieter og oppsøker ulike lærere og så videre, uten at han blir på en måte fornøyd. Og han kommer liksom ikke i mål, og så ender det med at han setter seg under Bodhi-treet i Bodh Gaya, som er i India, og han setter seg under det treet med en fast beslutning om at jeg skal sitte her inntil jeg vet meningen med livet. Jeg kommer ikke til å flytte meg fra dette treet. Om jeg så skal dø, så kommer jeg ikke til å flytte meg fra dette treet. Så det er liksom sånn et slags lite hint om hva slags dedikasjon og hva slags motivasjon du skal ha hver gang du setter deg ned og mediterer. Okay? Jeg skal sitte her til endelig knekke koden. Og det er egentlig det neste stadiet jeg kunne tenke meg. Sant? Fordi jeg har ikke kommet lenger til på en måte en intellektuell forståelse av dette. Og jeg på en måte ønsker også å gjøre nettopp som Buddha. Og det er å på en måte trenge dypere. Altså jeg vil gå fra en intellektuell forståelse til en realisering. Og da satt Buddha der dag og natt. Og jeg tror ifølge historien så satt han der, jeg tror det var tre dager, eller var det bare inntil soloppgang. Jeg er ikke helt sikker på hvordan den historien går da, liksom, hvor lenge han satt. Men uansett, la oss si det at han satt på bare natten igjennom, så det ble ikke så mange timer. Men så er det da at ved soloppgang så åpner sinnet seg til en full realisering av livets mysterier, meningen med livet, og så videre, og da ble Buddha opplyst. Ok? Så det er historien. Og da kan du jo si, ja, hva er denne opplysningen, ikke sant? Og opplysningen er, etter min mening og andres mening, det er når kunnskapen går fra en intellektuell forståelse til en fullstendig realisering. Det vil si at du på en måte gjennomskuer livets illusjon, og det er litt som å bli forklart hvordan en film på kino virker, at når du er 100% overbevist om at denne verden er en illusjon, da er du på en måte opplyst. Men altså, for min del så kan du si, det er kun bare 10% av meg som skjønner at denne verden er en illusjon. Resten er på en måte identifisert med å være denne personen, være denne avgrensede personen i denne kroppen, og så videre. Så jeg er fortsatt i uvitenhet, som det da kalles, og at Buddha da gikk gjennom denne prosessen av selvrealisering, opplysning. Og så kommer Buddha ut av sin opplyste tilstand, og det første han gjør er at han da kommer med en belæring, og det er da de berømte, den belæringen som heter The Four Noble Truths, de fire edle sannheter. Og da er den første edle sannheten, det er da The Truth of Suffering, altså lidelsens uunngåelige faktum. Okay? Og det er det som jeg beskrev tidligere ved at lidelse er uunngåelig, det er en del av livet. Og så sier da Buddha i det neste øyeblikk, så sier han da den neste sannheten, det er da, hva er årsaken til lidelse? Og det var nettopp det som var på en måte Buddhas prosjekt, det var å finne ut av, hva er årsaken til lidelse? Og da fant jo da Buddha ut det at årsaken til lidelse er våre begjær. Det er det at du nettopp ikke er fornøyd, at du hele tiden vil ha, øyeblikket er aldri godt nok, eller som John Lennon så mesterlig sa, life is what happens when you're busy making other plans.
eller som den svenske Stig Johansson sa, alle disse dager som kom og gikk, inte visste jeg at det var livet. Så hva er den der, rastløsheten som gjør at vi ikke klarer å være til stede i øyeblikket? Det er aldri godt nok. Vi vil hele tiden ha noe annet. Så det er på en måte det store, det er årsaken til lidelse. Det er det at vi aldri er fornøyd. Altså selv om du får det du på en måte begjærer, så etter en stund så går tilfredsstillelsen over, og så vil du ha noe annet. Så det er det som er på en måte årsaken til lidelse. Til lidelse. Så hvis du kan få begjærene til å opphøre, ok. Men Buddha glemte å si en ting i de belæringene, og det var, ja, hva er det som er årsaken til begjærene? Ok. Så det kan vi komme tilbake til, bare for å fullføre de fire edle sannheter. Så da blir det den tredje edle sannhet, det er det at Buddha sier, det finnes en måte, det finnes en vei til å opphøre lidelsen. Og det fjerde stadiet er, dette er veien til å opphøre lidelsen. Og det siste trinnet er på en måte hvor da Buddha legger til rette for en praktisk vei. Hva kan du rent faktisk gjøre for å komme til årsaken av lidelsens problem? Og da formulerte han da senere det som heter The Eightfold Path, altså som var den åttedelte veien, og som er på en måte en trinnvis metode av meditasjon, av oppmerksomhet, praksis, ordentlig praksis og så videre, som det finnes av i mange varianter innenfor ulike ordentlige tradisjoner og så videre. Så det var på en måte Buddhas tilbud her, og det som er på en måte det vesentlige her, det er at dette er ikke en religion, ikke sant? Dette er å på en måte finne ut på egen hånd hva som er meningen med livet, og det var det som var på en måte Buddhas prosjekt, og at her er det på en måte noe kunnskap å hente av Buddhas erfaringer. Nå er ikke jeg buddhist. Jeg har gjort noen sånne tapre forsøk på å være buddhist, men altså, jeg på en måte bekjenner meg mer til, eller jeg føler meg mer hjemme i det som heter Vedanta, som er på en måte det som gikk forut for buddhismen rent faktisk. Men som i prinsippet har mange likhetstrekk, og i prinsippet er den samme metoden av og undersøker vår egen erfaring av virkeligheten, og på det grunnlaget danner seg opp noen refleksjoner omkring meningen med livet. Okay. Og det som er viktig, og som er veldig tydelig nettopp i Vedanta, det er nettopp å adressere hva er det som er årsak til begjærene. Okay. Men bare for å fullføre med buddhismen, da, ikke sant vel, at det som er sentralt i buddhismen, det er det at du kommer til et punkt i livet hvor du sier at dette klarer jeg ikke å fikse på egen hånd. Så jeg søker tilflukt. Det er et veldig bra prinsipp. Det vil si at du sier, ok, jeg har prøvd å finne ut mening med livet, men jeg har ikke klart dette på egen hånd. Jeg søker tilflukt i en kunnskapstradisjon. Og da heter det i buddhismen, så heter det da, jeg søker tilflukt i Buddha, i the Buddha, i the Sangha og the Dharma. Okay? Og det vil si Buddha, det vil si det er kunnskapen, det er den tradisjonen av åndelige lærere hvor det finnes mange selvrealiserte, og at denne kunnskapen er tilgjengelig, det er å søke tilflukt i Buddha. Og det neste er altså Sangha, det er det åndelige fellesskapet. Det er at det er en stor hjelp og en støtte å på en måte ikke gå denne åndelige veien alene, men at du deltar i et åndelig fellesskap. Det er veldig sentralt i buddhismen og et veldig bra tilbud. Og dharma det er naturens orden, altså det er naturens åndelige lovmessighet. Du kan sammenligne det egentlig med Guds vilje. Det er på en måte, altså det er på en måte en orden, og at det gjelder om å leve i overensstemmelse med dharma. Ok. Moralsk riktig levevis, kan du oversette det som. Så det er de tre på en måte pilarene av buddhismen, av å søke tilflukt
nettopp i Buddha og Sangha og Dharma. Det samme vil du finne innenfor Vedanta, nettopp for eksempel i Bhagavad Gita, så er det også det at i denne dialogen mellom Arjuna og Krishna, så kommer også Arjuna til det punktet hvor han søker tilflukt i Krishna, som Krishna er på en måte denne versjonen av en ordentlig mester som da belærer Arjuna om riktig kunnskap. Og da kommer det da videre, der er det på en måte en annen tilnærming, men der legger det ikke så mye vekt på begjærene, men legger mye mer vekt på, ja, hva er disse årsaken til begjærene? Hvor kommer de ifra? Og de kommer fra en grunnleggende følelse av mangel. Det vil si at vi føler vi mangler noe. Og så kan du si, ja, hva kommer det av? Jo, det kommer av adskilthet. Det kommer av at det er en virkelighet, og den er ikke dualistisk. Det vil si, det er ingen adskilthet. Det er bevisstheten, altså det er det du kan kalle for Gud, eller hva du vil. Det er en bevissthet som skaper denne verden. Og bevissthet har alltid finnes, det har ingen begynnelse. Eksistens og bevissthet, det bare er, ok? Det er en dimensjon som vi ikke legger merke til, men som alt skjer på bakgrunn av. Altså hvis vi skal ha en opplevelse av forandring, så er det nødt til å være i forhold til noe som ikke forandrer seg. Ok? Og det samme gjelder øyeblikket. Altså øyeblikket og evigheten, det er denne dimensjonen av tidløshet, hvor tid og rom oppstår innenfor noe som er utenfor tid og rom. Og det som er utenfor tid og rom, det er bevissthet, det er eksistens, det er væren. Og det er ikke noe sånn mystisk, fordi det er det næreste av det nære, det er meg, enkelt og greit. Ikke sant? Det vil si, det er ikke en følelse engang, men det er bare en viten av at jeg finnes, at jeg eksisterer. Ja? Og at det er så selvfølgelig at vi ikke legger merke til det. Ja? Altså, og hvis det ikke, det går ikke an å si at jeg ikke eksisterer, det går ikke an å si at jeg ikke er bevisst, ikke sant? Og at det, uten bevissthet eller eksistens, så går det ikke an å oppleve noen ting. Så, okay. Så det er på en måte litt av poenget her, det er også på en måte bli klar over hvem jeg er, og at det er i utgangspunktet, så er altså virkeligheten, det er altså ikke dualistisk bevissthet, det vil si at det er ingen adskilthet i den opprinnelige eksistensen. Men det som da skjer, og som er blant annet symbolisert i skapelsesberetningen med historien om Adam og Eva, det er det at mennesket får fornuft ved å spise kunnskapens tre om godt og ondt. Og når mennesket får fornuft, så oppstår det da nettopp en adskilthet. Og det oppstår ved at vi får et sinn, vi får et ego, og så oppstår det da altså en identifikasjon med at jeg er denne personen med denne kroppen, og jeg føler meg adskilt fra andre kropper, fra omgivelsene og så videre. Og der oppstår altså dualisme, der oppstår denne splittelsen, der oppstår syndefallet, hvis du skal kalle det det. Okay. Og dermed så blir mennesket kastet ut av paradis og må på en måte klare seg på egen hånd. Det er på en måte vår situasjon. Okay. Så det er på en måte hovedproblemet her. Det er vår uvitenhet om den som vi egentlig er. Fordi den som vi egentlig er, det er det at vi er bevissthet. Og at bevisstheten har ingen adskilthet. Så det er denne dualismen som er årsaken til at jeg føler at jeg er mangelfull. Fordi nettopp fordi at jeg føler meg adskilt, jeg føler meg ikke ett med skapelsen, med livet, ikke sant? Det er det som er den underliggende følelsen av mangel, og som jeg da prøver å dekke gjennom mest mulig tilfredsstillelse, i håp om at det reparerer denne indre rastløsheten av å hele tiden føle at det mangler noe. Og det er det som er det grunnleggende problemet som vi må prøve å løse. Og som da, altså Buddha forklarer disse tingene i andre sammenhenger, men akkurat i den sammenhengen så sa han det at okay, det er begjærene som er årsaken til lidelse, men altså vi må gå dypere og stille spørsmålet hva er årsaken til begjærene, og da vil det da ende opp med at det årsaken til begjærene er dualisme, det er denne følelsen av adskilthet, og som er en på en måte vår uvitenhet av å ikke vite hvem jeg er.
Så hele prosjektet er da å finne ut hvem du er, og så vil på en måte ting da utfolde seg på bakgrunn av det. Så kan du si at det er nettopp det som da jeg vil påstå, nettopp fra et ordentlig perspektiv, fra såkalt dynamisk religion, at meningen med livet er nettopp å finne ut akkurat det. Det er å på en måte finne ut hvem jeg er. Og derfor så sto det altså ikke uten grunn i akademiet i Aten, erkjenn deg selv, og at det er på en måte det mest essensielle av å finne ut hva denne virkeligheten er, hva kan vi gjøre her, og så videre. Så det er på en måte punkt nummer en, det er på en måte finne ut hvem jeg er. Okay? Og så dermed presenterer livet seg som egentlig som en gåte, som det også står i Bibelen, at livet er som en speil i en gåte. Og først så var jeg et barn, men etter hvert så fant jeg ut, når jeg ble voksen, ja, så forstod jeg, så fikk jeg kunnskap, og nå kan jeg på en måte se at det er bare tre ting som er viktige her, og størst av de, det er tro, håp og kjærlighet, og størst av de er da altså kjærligheten. Så det står der i Bibelen. Og det tror jeg også er definitivt helt riktig, at det største av alt er kjærligheten. Og at meningen med livet er nettopp kjærligheten. Altså, meningen med livet er å forbinde seg til kjærligheten, og forbinde seg til livets egentlig grunnleggende vesen, som er kjærlighet. Og derfor så blir også bevisstheten blir beskrevet som satt, chit, ananda, altså tre ting. Og det ene er satt, det vil si det er eksistens, chit, det er bevissthet, og ananda, det er lyksalighet. Så bevissthetens natur er kjærlighet, er lyksalighet. Sånn at den kjærligheten som er leid etter, den har vi allerede selv, det er å finne seg selv, enkelt. Så kjærlighet er ikke noe som du får fra andre, men det er en faktisk min egen natur, det er bevissthetens natur. Men altså, sånn sett så kan du si at det som disse åndelige tradisjonene tilbyr med hensyn til meningen med livet. Så dette er på en måte ikke min sånn hobbyfilosofi. Jeg prøver bare å egentlig formidle det som jeg har på en måte lært ut av de kunnskapstradisjonene. Så dette er jo ikke noe nytt i det hele tatt. Sånn at det som er på en måte tilbudet her, det er det at livet er en gåte. På samme måte, hvis du også skulle referere til skapelsesmyten med Adam og Eva, som også er nettopp en symbolsk historie, så kan du si at meningen er å komme tilbake igjen til paradis. De ble kastet ut av paradis, og hvordan skal de klare å komme tilbake igjen? Okay. Og det går nettopp gjennom kunnskap og forståelse og selvrealisering, og så videre. Men altså, så da kan du si at det er en mening med livet, det er jo da altså løse livets gåte, løse lidelsens problem. Ok, men jeg tror det at veien blir til mens du går, jeg tror også det at livet er en spektakulær opplevelse, og at hvis du skal sammenligne nettopp livet med et dataspill, så kan du si at dataspill er jo noe du gjør for underholdningen, og at livet er på en måte i hovedsak er fylt av gode opplevelser, at det er godt å leve. Ja. Derfor vi henger fast i livet, fordi det er godt å være til. Ja. Ok, så derfor så er det da, altså det var jo da det andre, det er det at livet også skal leve oss, og at det viktigste, det er jo på en måte å være et godt menneske av å kunne realisere mest mulig kjærlighet i vår liv, og der kommer på en måte også den åndelige praksis inn i bildet, hvor nettopp buddhismen legger stor vekt på medfølelse, altså compassion, det er liksom å prøve å nedbryte adskiltheten, så prøver å nettopp se andres liv, bli oppmerksom på andres liv, og se det at, ok, jeg har mye lidelse, og jeg har det veldig vondt, ikke sant? Men det er alltid noen som har det mye verre, uten problemer. Det er ikke lett, det er ikke vanskelig å finne noen som har det verre enn deg, ikke sant? Sånn, selv om jeg vet ikke hvordan du har det, ikke sant, men uansett. Så det er liksom, det handler om å åpne hjertet. Så kan du se at det går jo da på, sånn som at du kan se at det er flere åndelige veier. Og det som yoga beskriver, det er at de beskriver fire åndelige veier. Og da er den veien som jeg foreløpig har beskrevet, er det du kan kalle for kunnskapens vei. Det kalles jnana yoga, det er kunnskapens vei. Det vil si at du fjerner uvitenheten gjennom din forståelse. Det vil si at du analyserer, du observerer, du, du,
du stiller spørsmål. Du blir kvitt din uvitenhet gjennom forståelse. For hvordan skal du ellers bli kvitt uvitenhet? Sånn? Altså, uvitenhet hjelper ikke å stå på hovedet eller spise vegetarmat for å bli kvitt uvitenhet. Du blir kvitt uvitenhet ved at noen gir deg kunnskap eller forklarer hvordan ting henger sammen. Ok, sånn blir du kvitt uvitenhet. Så derfor så er kunnskapens vei den høyeste form for yoga, og det kalles da for den direkte veien til kunnskap og selvrealisering. Men så er det altså da andre, en annen indirekte vei. Det kalles for handlingens yoga, karma yoga. Og det vil si at du på en måte innser at jeg lever i en dualistisk verden. Jeg innser at jeg identifiserer meg med å være denne personen som jeg tror jeg er. Hva skal jeg da gjøre? Ok. Da skal du handle, og du skal handle uten å nyte fruktene av handlingene. Det vil si at du skal på en måte få egoet ut av handlingene. Altså du skal ikke la egoet ta inntekten av handlingene dine. Du skal motiveres ut fra dharma. Det vil si at du skal handle og gjøre det som er nødvendig å gjøre til enhver tid. I stedet for, sånn som vi tenker hele veien når man skal gjøre noe, what's in it for me? Hva kan jeg få ut av det? Ikke sant? Så det er selve holdningen av karma-yoga, og det har da på en måte fungeret rensende på sinnet, som gjør at du kan bli klar for kunnskap. Så det er på en måte de to veiene som Krishna foreslår i Bhagavad Gita, ved at det er den direkte veien av kunnskap, og så er det den indirekte veien av handling. Så, men også innenfor den indirekte veien, så er det også bhakti-yoga, det vil si kjærlighetens vei. Og mange vil si at det er kanskje den raskeste veien til å bryte ned dualismen av å på en måte bli selvrealisert. Og det handler om kjærlighetens vei, og det er den, på en måte, den dominerende praksis innenfor de fleste religioner. Det vil si at det er en hengivenhet til det guddommelige, en hengivenhet til den guddommelige kjærligheten. Og at du kan ha ulike symboler som du bruker som hjelpemidler, at du tilber et åndelig ideal, og så videre, og så videre. Okay? Så, og at du gjør åndelige praksiser for å vekke kjærligheten, og at ved å vekke kjærligheten, så åpnes sinnet for en større, dypere forståelse og realisering. Og så har du da den fjerde veien som kalles for teknikkenes yoga, det vil si altså Raj-yoga, den kongelige veien. Og det er det de fleste forbinder med yoga. Det er på en måte av å aktivere energien i kroppen, aktivere chakraene, skal vekke kundalini og så videre, sånn at du får masse watt på lyspæren og masse energi til hjernen, aktivere nervesystemet og så videre. Og da er det da en drøss med praksiser av renselse, dieter, fysiske øvelser, pustøvelser, meditasjonsteknikker og konsentrasjonsteknikker og så videre. Så det er på en måte yoga som er på en måte mer en sånn en teknisk måte av å generere mer og mer energi for på den måten få mer, som jeg sier, mer vatt på lyspæren så du kan forstå mer. Så der er det på en måte, som vi da sier her, det er flere veier å gå her, og en integrert yoga-praksis vil som regel inkludere alle disse fire veiene. Sånn at du vil ha et element av bhakti, altså kjærlighet og hengivelse, du vil ha et element av meditasjon, og du vil ha et element av karma-yoga og så videre, og du vil ha å lese litt ordentlige bøker ved siden av, så du har en viss forståelse. Og så kan du se at du velger en av de fire veiene ut ifra ditt temperament. Ikke sant? At noen mennesker er mer emosjonelle, og dermed vil egne seg mer til kjærlighetens yoga. Noen er mer, hva skal du si, mentale intellektuelle, og passer mer til kunnskapens yoga, og noen er mer praktiske, og handler om karma-yoga. Ok, men altså, karma-yoga er det som passer for alle. Altså fordi det er veldig få som på en måte kan gå den direkte veien. Så selv om man har på en måte en viss kunnskap og forståelse, delvis intellektuelle, så er det likevel karma-yoga som er. Så lenge du er identifisert med å være den kroppen og denne personen, så er det altså karma-yoga som er praksis. Ja, av å bryte ned egoet, av å bryte ned den, altså egoet som da vil hele tiden spille hovedrollen, mens ego egentlig er det som er årsaken til vår adskillelse, og som er årsaken til at vi ikke vet hvem vi er.
Ok, så her var det liksom litt av litt perspektiver på dette med altså finne mening med livet, og at det er altså veier å gå, det er alternativer til både vitenskapens totale mangel på tilbud med akkurat på dette området her, og kristendommen og religionenes tilbud som på en måte er, kan liksom degenerere til å bli dogmatiske ved at det er ikke rom for kritisk tenkning, det er ingen refleksjon, det er liksom bare en sånn en ferdig pakke av statisk religion, hvor det bare blir fortalt, ja, sånn er det. Så det er ikke alle som er fornøyd med det, og for de som ikke er fornøyd med det, så er det da, altså da det som Bergson kalte for dynamisk religion, som handler da om å undersøke virkelighetens natur, undersøker vår egen erfaring av virkeligheten, og på den måten foretar Buddhas reise av å på en måte finne årsaken til lidelse, årsak til begjærene, fjerne vår uvitenhet, og så videre. Så det er på en måte en åndelig praksis som det går da an å fordype seg i, og at det er på en måte også da et rikholdig tilbud av ulike former for åndelig praksis for å føre til det ultimate målet, som er da selvrealisering, og hvor du da blir fri fra denne verden. Så det er da frigjøring. Okay. Og det er altså noe av det som gjør det så vanskelig, det er at det er så utrolig lett. Vi kan liksom ikke tro at det er så lett, fordi jeg er allerede fri. Altså, bevisstheten er allerede fri. Så det er leid etter noe som jeg allerede har. Det er det som er på en måte litt av problemet her. Så en kan liksom ikke tro at det er så enkelt. Så det er liksom noe av det som de som blir selvrealisert sier, liksom, yes, det var bare et skift av perspektiv, og så plutselig så skjønte jeg det, ikke sant? Men altså, det er en vanskelig nøtt å knekke, og blant annet på grunn av sin enkelhet. Men altså, en må være moden, så derfor sånn at for eksempel Eckhart Tolle er jo da et eksempel på en som ble selvrealisert, delvis, tror jeg, sant? Virker sånn, i hvert fall. Og det var jo det at han var veldig deprimert, og så var det altså en dag som han var enda mer deprimert enn han pleide å være, og så reflekterte han over at, hei, den som opplever at jeg er deprimert, er han også deprimert? Ikke sant? Så sier han, ja, jeg kan ikke være to personer, den som er deprimert og den som opplever at jeg er deprimert, så hvem er jeg egentlig? Og så skjønte han jo det at jeg er jo egentlig det vitne, den som erfarer at det er følelsene, tankene. Og da sa det liksom bare bingo inn i hovedet for han, og da forsto han det. Og så gikk han inn i nettopp den lykketilstanden som er bevissthetens natur. Og endte da med at han da satt på en benk i parken i ett år og bare matet duene med et salig glis om ansiktet, ikke sant? Og var i denne lykketilstanden, hvor han manglet ingenting, ikke sant? Hvor det var ikke noe begjær lenger, det var ikke noe frykt lenger, ikke sant? Altså, det er frigjøring, ok. Og så fant han da ut at han skulle skrive en bok om dette her, og det ble den boken som heter The Power of Now, og så siden så nå underviser han da i veldig mange av de samme tingene som jeg nå snakker om her, av å bryte ned dualismen, av å forstå hvem vi er, og så videre. Så, men altså, det er greit nok det at det skjedde for Eckhart Tolle, ikke sant? Men altså, jeg også har prøvd å sette meg ned og tenke på, ja, hvem er det som, at jeg er på en måte et vitne til tankene og følelsene mine, og så videre. Men altså, jeg ble ikke, det sa ikke bingo inn i hovedet mitt etter det, ikke sant? Så derfor så tror jeg det at det handler om, altså det handler om en sjelig modenhet. Altså dette må vi jobbe med i lang tid, så du kan si at Eckhart Tolle, han var sjelig moden for den form for oppvåking som på en måte skjedde med ham. Så det er mye å lære i dette, hele dette feltet, fordi det er ikke altså så fullt så enkelt, og at det er en feil å tro at opplysning er en opplevelse. Og det fører da til det som du kan kalle for åndelig materialisme, at vi på en måte hele tiden vi søker etter noe fantastisk. Vi tror det at opplysning er altså denne her åndelige fyrverkeriet, som det kanskje trolig er. Men altså, det er likevel ut over dualismen. Sånn at på den ene siden så er det kanskje nettopp en transcendental opplevelse, men så lenge
der er et, liksom et ego som sier «Å, nå opplever jeg noe fantastisk», så er det fortsatt dualisme. Så opplysning er på en måte ikke helt enkelt å forklare, fordi det er på mange måter en opplevelse uten å være en opplevelse. Altså, du må bryte ned relasjonen mellom subjekt og objekt, sånn at det på en måte kan beskrives som mer en transcendental opplevelse. Men altså, i og med at jeg ikke selv har opplevd det, så vet jeg egentlig ikke hva jeg snakker om. Sant? Men altså, det virker sånn. Og så i nettopp altså en venn av meg som er buddhist, han sier jo noe interessant, som han sier det at i buddhismen, ja, så får du ikke lov å undervise i ikke-dualisme hvis du ikke har erfaring med det. Sant? Sånn at det så det synder jeg mot i den forstand at for meg så er forestillingen om ikke-dualisme, det er da bare en teoretisk forestilling som jeg da riktig nok deler med en god del andre moderne lærere nå som går på en måte på torvet, Rupert Spira blant annet og så videre, hvor det er veldig populært å nettopp undervise i ikke-dualisme, så det er på en måte noe som på en måte er liksom på mange måter hovedtema innenfor dagens åndelighet, at det på en måte har kommet på torvet akkurat dette, og at det har blitt på en måte en litt mer nyansert forståelse av selvrealisering og den åndelige veien og så videre. Men altså, og det er ikke så enkelt og så videre, så derfor så handler det ikke om at det er liksom noe nytt som de har funnet på innenfor den åndelige verden. Det er snarere at disse tradisjonene har holdt seg i noen tusen år, og at etter min mening så er det veldig viktig å forholde seg til en åndelig tradisjon, og at det er der du på en måte finner svarene på hva er meningen med livet, og hvordan du kan tilrettelegge en praksis, og hva som er min praksis, og så videre. Så dette er et stort felt å gå inn i, men det begynner jo da med å forlade komfortzonen, det begynner med Buddhas reise av og forlade slottsmurene og begynne å søke til sannhet og begynne å stille spørsmål. Det er der det begynner med. Og at det nettopp på bakgrunn av det konkursboet som på en måte vitenskapelige verdensbildet etterlader seg, så er det mange som nettopp er på jakt etter. Det må jo være en dypere mening med denne tilværelsen. Sant? Livet er et mysterium. Hva gjør jeg her? Så her er det altså mye å hente nettopp i de autentiske kunnskapstradisjonene. Og det som på en måte jeg på en måte forholder meg til, det er det som heter Advaita Vedanta, som betyr ikke-dualistisk Vedanta. Og det kommer da fra Vedane, og en helt sentrale bok er altså da Bhagavad Gita, som på en måte står mitt hjerte nær, hvor er på en måte essensen av denne åndelige kunnskapen, den finner du i Bhagavad Gita, pluss mye, mye mer. Så det er altså en bok som jeg varmt anbefaler, og der har jeg altså skrevet et rimelig fyldig etterord som på en måte setter denne teksten inn i mer kontekst, sånn at du på en måte kan forholde deg til Bhagavad Gita. Så hvis du skal ha noe mer utover og få en dypere forståelse av denne kunnskapen, så finnes det drøssevis av undervisning, der finnes bøker og så videre og så videre. Så det er en veldig levende kunnskapstradisjon. Så da var det altså, hva ble konklusjonen? Jeg husker, jeg tror det var Ravi Shankar, som Sri Sri Ravi Shankar, som er en spennende ordentlig lærer, han ble jo også tidvis spurt, og liksom, det er masse sånn spørsmål og svar, og så spør folk ja, hva er meningen med livet, og da pleier han liksom å bare komme med et lurt smil, og så sier han, det må du finne ut selv. Så det er kanskje der dette bør slutte, ikke sant? Finn ut selv. Dette var bare mitt bidrag. Så ha en fortsatt fin dag.